Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, riktig god tirsdag. Ja, nå er valget over. Men ikke regnet. Det fortsetter noen timer til. Men det skal minke utover ettermiddagen. Ja, dere får jo se på langtidsvarsel øyeblikk, da. Ja, ja. Det er i hvert fall godt at MDG ikke vant. Og at Støre ikke blir statsminister, det er noe i lukka, da. Han er jo motstander av ytringsfrihet. Så det er ikke mye varme i Norden. Jeg har ikke varme en plass etter stortingsvelget, i alle fall. Nei, det ville vært løy hvis det hadde gjort det. Men så er det ikke mye varme noe sted i Europa. En liten lunk i Spania fremdeles, men det er i hvert fall på retur. Det er snart vinter. Åh, det er så trist med vinter. Man blir deprimert av mindre. Man trenger ikke ha stortingsvalg for å bli deprimerte. Det holder å se på termometer at det stadig går nedover. Det er ikke dette hetebølger, det er jo ikke så kult det heller, da. Ha en riktig god dag. Imagine there's no heaven.